Hei, i denne filmen skal jeg vise deg hvordan du laster ned pensum i digital studieteknikk til din iPad ved å laste ned en e-bok. Det jeg har gjort her nå, dere ser at jeg har iPaden på skjermen her. Jeg har gått inn og så har jeg skrevet inn bit.ly/ds-ebok. Og så trykker jeg på gå eller enter. Det du ser da, det at den starter med å vise et ikon, i hvert fall i den nettleseren jeg bruker, og så går jeg ned i høyre hjørne, og så trykker jeg på last ned. Da denne her på nesten 1,8 GB, så vil det her ta ganske lang tid. Da har det faktisk gått 8 minutter hos meg på å laste ned denne e-boka fra internett til min iPad. Hvis du ser ned i høyre hjørne, så velger jeg nå åpne i. Og så velger jeg følgende, kopier til iBooks, som et alternativ som kommer opp hos meg. Her. Det den vil gjøre nå, nå går den, og så kopierer den hele boka over til bokhylla på min iPad, som heter iBooks. Da åpner jeg iBooks, som ligger automatisk på alle iPader. Jeg drar nedover, og så søker jeg I-B-O-O, og der ser vi at øverst nå så kommer iBooks opp som et alternativ. Jeg trykker på iBooks. Det som skjer nå, at det kan ta cirka 10 minutter før denne boka dukker opp i biblioteket hos deg i iBooks. Så vær tålmodig. Jeg har ventet mine minutter her nå, og enten på topp eller bunn så finner du nå boka. Modul 2 eller modul 2 digital studieteknikk. Og da går man rett og slett inn og trykker på boka. Da åpnes forsiden, og så går man automatisk videre til en slags innholdsfortegnelse. For hvis man trykker her nede, så ser man at man kan klikke og få fram en og en side. Hvis jeg snur på denne måten, så får jeg en annen funksjonalitet med som en vanlig bok på denne måten. Og hvis jeg gjør en saksebevegelse mot sentrum, så kan jeg bla meg her nede i alle de forskjellige bokstidene. Og også her går det an å trykke opp på disse lydikonene som på hvert kapittel, så trykker du på den. I all studieteknikk er det en fordel å skrive raskt. Så kommer det en talesyntese som leser opp teksten. Så har du på videoene, de kan du da klikke på. Så tar det litt tid, og så starter videoen. Denne videoen skal jeg fortelle deg mer om talesyntese. Og når du ferdig, så gjør du en saksebevegelse sammen, og så går filmen igjen. Det finnes også en del presentasjoner som PowerPoint i denne e-boka. Så hvis jeg trykker på en presentasjon, så kan jeg bare gjøre sveipebevegelse, og så blar jeg meg gjennom disse presentasjonene i boka. Dette en rask, enkel og annerledes måte å tilegne seg pensum, og vi tar gjerne imot tilbakemeldingen fra deg på hvordan du synes det var å lese pensum i denne e-boka med lyd- og videostøtte.